Det er jo ikke mange år siden ble det stå i kontaktannonser og hybelannonser, billettmerket, ikke nordlending. Har det ikke vært vanskelig for deg å komme inn i dette sørnorske miljøet? Nei, det har ikke det. Det er mulig at de ikke tort å si noe siden jeg som bodde der først. Så du merker litt at du på en måte blir den dominerende, de andre tør ikke helt å... Er det ekkelt? Nei, det var litt... Du synes ikke det er noe ekkelt? Nei. Det er greit å dominere litt? Jeg dominerer ikke. Jeg har hatt en fin oppvekst. Trygg og god oppvekst. Litt for trygg, kanskje litt overbeskyttet? Ja, noen vil kanskje si det, men jeg... Føler du at det preger, ja da, at det blir vanskelig å bo her? At du har hatt en sånn overbeskyttet, og plutselig så er du inne i et veldig rått, vondt... Vond verden? Nei. Sonja, du er vokst opp på en bondegård. Ja, det er. Hadde dere kyr? Ja, vi hadde kyr og kalver. Og masse forskjellige dyr, kanskje? Nei, det var bare kyr, egentlig. Hvordan blir det fra å forholde seg til dyr og så komme inn i et kollektiv hvor det er mennesker som oppholder seg? Altså, selv om vi bor på en bondegård, så bor vi ikke i høsten akkurat, da. Så det er liksom... Det blir ikke forbannet når det er alltid du som må vaske. Ja, men det er ikke jeg som vasker, sånn. Vi lar dere på tur. De andre, jeg så de andre bare gikk og tråkket på gulvet, og du måtte be dem om å flytte seg. Blir ikke det litt slitsomt i lengden? Nei, de drev jo rydda på kjøkkenet akkurat da. Og lørdag, vasker på lørdag, for må de andre vaske på lørdagen deg også? De kan vaske på hvilken dag de vil. Men du må vaske på lørdagen? Nei, det passer meg best å vaske på lørdagen. Og det er helt greit for de andre også. Hvordan reagerer du når Birgit bare kommer og skviser deg vekk når hun holder på å vaske? nei, det forstår jeg godt. Det er noe bra å ha arbeidsrom når du skal vaske. Gjerne sammen selv når du vasker. Det blir ikke litt for mye dominans fra enes kant. Det blir ikke en allianse sør mot nord. Nei, hun spurte noe bare. Hun spurte noe bare om hun ville gå ut når hun vasker. Jeg håper det blir kjempefint. Eksamenstid også, for det er mye mer oppmuntrende. Åh, nei! Åh, jo, nei, det skal jeg pissregne. Jeg ser dere ble uenige nå. Ofte oppstår sånn uenigheter. Nei, egentlig ikke. Men over sånne småbakker det hele, altså. Hvordan takler dere sånne krangler? Nei, vi ser det bare hva oss mener, og så ferdig med det, liksom. Merker dere, blir det sånn ghetto, liksom Nord-Norge mot Sør-Norge, eller? Du kan jo ikke akkurat kalle det en krangel heller, da. Det er jo, altså... Det stikker enda djupere, eller? Det er meningsutveksling. Det hadde ikke vært noe gøy hvis vi ikke hadde noe å diskutere om. Så det blir en del diskusjon når man bor i kollektiv. Det er ikke bare enkelt. Klart vi prater med hverandre. Birgit er jo nordlending. Henger hun mye tørrfisk opp i gangene? Nei, det har hun ikke gjort. Enda. De er veldig glad i tørrfisk. Det er de sikkert. Har du noen gang spurt om lov til å henge opp tørrfisk i gangen? Nei, men jeg har jo for så vidt aldri hengt opp tørrfisk i gangen da. Hvordan ville du reagert hvis det lukta tørrfisk i gangen deres? Altså? Jeg vet ikke, men jeg tror ikke det egentlig er så veldig aktuelt. Tror du hadde likt det? Det er jo ikke så veldig aktuelt. Men tror du hadde likt det, tørrfisk i gangen? Ja. Ja. Men det... Ja, hun gjør jo ikke det da. Det er slett ikke lett å bo i kollektiv. Altid.